glemmer alltid det. Dette blir da systemutvikleren sin jobb. Så i stedet for å lage program, når Microsoft lager program, så vet ikke de hvem som kommer til å bruke det programmet. For programmet kan brukes av alle brukerne. Men når vi lager program på denne kinoen, så vet vi at dette her Molde kino, og de har to saler, for eksempel. De har en store sal og en lille sal, og de har en layout som er beskrevet her. Så vi bruker på en måte... Altså ulempen er at du får ikke et program som kan sendes til andre uten videre. Men på annen side går det veldig kjapt å lage en del applikasjoner, for du bruker på en måte aksess sine muligheter inn mot brukerne. Du gjør det her. Og jeg har aldri gjort det her før, men jeg har gjort det i dette eksempelet her. Og så gjør det for den skip nå. De har en del spesielle møbler. Det ville vært forferdelig vanskelig å lage et program der de kunne beskrive de møbler, og det er vanskelig for de å beskrive de også. I stedet for å beskrive de møbler gjennom et skjema. Men da er de altså avhengig av meg hver gang de skal lage en ny møbeltype. Og det går fint når du lager en applikasjon for én bedrift eller et fåtal bedrifter. Og det her er fullt ut tillatt å lage det på den måten her, i og med at kinosalen ikke endrer seg fra dag til dag. Den er fast. Men du kunne selvfølgelig, hvis du ville gjøre det, bare lage et program der de beskrev en kinosal, de ga deg data, og så fikset du det her til, men du kunne ikke brukt formbegrepet, for der må du være i designmodus, og det får ikke brukeren lov til. Så måtte du lage et eget grafisk opplegg for å beskrive en kinosal. Greit. Så vi har kinosalen, når vi beskriver den. Og så skal vi beskrive forestilling. Hva er en forestilling? Det må være en film. Det må være en dato. Og det må være et tidspunkt. Og det må være en kinosal. Det skulle beskrive en forestilling. Og den er laget her. Det er kinosal. Den har gjort enkelt. Det er bare navn. Store sal. 20 rader. 30 kolonner, og layouten er gitt der i et skjema. Lille sal, 8 rader, 10 kolonner, layouten er gitt der. Intim sal, 4 rader, 6 kolonner, layouten er gitt her. Forestilling. Vi gir deg et ID, kan være lurt. Store sal. Info, Skyfall, og så gjenta, her har det laget som en sånn infostrek, det er for det er det vi ønsker å vise kunden. Men i tillegg så står det her at han går i store sal, hvilken dato og film. Jeg kunne selvfølgelig plukket ut datoen her, men nå har det to steder, så slipper jeg plukke ut datoen. Og i lille sal går det Harry Potter, og så Die Hard i lille sal også på en annen dato. Greit. Og så har vi billetter. Ja. Og her er det rimelig. Vi må ha en forestillings-ID. Og vi så at forestillingen hadde nummer her. 1, 2, 3. Så vi refererer til en forestilling. Kassa billettet opptatt. Og så navn på kunden. Her har jeg testet og ikke lagt inn verdier, men jeg kan ikke lite de der. Ja, også, jeg tester så vidt litt sånn. Ikke alltid jeg gidder å legge inn navn. Jeg har sjekket at det gikk... Uff. Jeg ville bare sjekke at det virket på mange, da ga de ikke legge inn masse navn. Derfor så ligger de her. Yes, så her har vi noen navn. Så Kai har bestilt 3 billetter, Per har bestilt 5, og Hans har bestilt 2. Og her er hva som er forestilling, og her er hva som er plasser de har valgt. Det er glad at så enkelt er det ikke sant. Hvis to heter Per og går på kino samtidig, får vi problem. Så her må det egentlig være en kunde i det. Sant?
Vi kan bruke kredittkortnummeret. Hvis kunden ikke har logget inn, hvis kunden har logget inn, så har vi sikkert en ID vi kan bruke. Men for oss er det her greit nok. Vi ser poenget. Personnummer ville vært greit, men du kan nesten ikke spørre folk om personnummer når du skal gå på kino. Men hvis de betaler med kredittkort, så kan vi bruke det som en ID. Så da har vi de tre datatabellene våre. Billetter, forestilling og kinosal. Og så må vi kunne opprette forestillinger. Da velger vi hvilken kinosal. Store sal. Dato og tid. Onsdag. Og så må vi velge tid. Ja, klokken 21.00. Navn på film. Nei, jeg husker ikke. Ja. En eller annen ny film. Nei, vi kan vise gamle filmer vi. Vi kan vise... ja. Og har ikke noe... Nei, det var dumt å lage noe sånt tull. Elias. Og Sjørøverne. Men den... Litt dumt den klokken 9 da, men... Da har jeg fått opprettet en forestilling. Her burde jeg selvfølgelig fått feedback om at nå er det opprettet en forestilling. Men vi skal gå inn hit og se. Ja, nå fikk jeg tilbake. Jeg har gjort det. Hvis vi går inn her og ser, så går den Elias og Sjørøverne går her. Ok, så det er noe som kinoen gjør hver gang de har en ny forestilling. Greit. Og så, ja, opprett kinosal. Og her ser du, får ikke lov til å taste inn noe, for jeg skulle ha låst det. Men vi kan lage en ny sal. Men det som er problemet her, det er at han finner ikke formen ny sal. Hvorfor har vi en form? Jo, for vi valgte å lage en form for hver kinosal. Så hvis dette skal virke, så må jeg ha vært og laget et skjema her. En form for den salen. Og det har jeg ikke gjort. Så her er problemet med den modellen vi viste i sted. Det er at brukerne kan ikke selv opprette kinosaler. Hvis de skal opprette en ny kinosal, så må de snakke med systemutvikleren, som må lage en kinosal for dem. Den siste skjemaet vårt, som vi ikke har sett på, det er bestillbillett. Velger vi forestilling. Vi vil se på Elias og Sjørøverne. No current record. Så har jeg ikke en antall rader og kolonner. Pop, pop, pop. Nå må jeg sjekke. Kinosal. Den har vi. Og jeg venter litt. Den skal jeg i hvert fall ikke ha. Mistet vi storsal nå? Det var dårlig programmering. Han fikk en feil også. Husker du hvor mange som var her? 20-30, ja, vi satser på det vi. Så der ble det fordi at jeg la inn denne der. I stedet så ødela jeg tabellen. Det var dårlig programmering. Da besøker jeg en gang til med Elias. Yes, 600 ledige plasser. Navn. Pål skal på se Elias. Og her får du velge helt fritt. Fordi at det er ingen som har vært der inne før. Sånn. Og ser vi på billetter nå. Så, og jeg har opprett. Ja, riktig, det nå forstår jeg. Haha, det var jeg som gjorde det. Jeg glemte hva mitt eget program virket. Når jeg oppretter en
kinosal, så er det en forestilling som legger inn blanke overalt. Og så når Paul er bestilt, så får Paul de plassene der. Så det var dumt av meg å slette i sted. Ikke særlig lurt. Yes, da går det bra. Så hvis vi går tilbake nå og ser på kinosalen, så er de plassene opptatt. Da skal vi se litt på kode. Yes. Hva gjør jeg her? Det jeg forsøker å gjøre er å kopiere en kinosal. Copy objekt. Lage et nytt objekt. Problemet er at skal dette være mulig, så må det være i debug-modus. Så går jeg gjennom et antall rader og antall kolonner, og så oppretter jeg de der kontrollene her. Dette går som en drøm, men du må være i debug-modus, for nå lager du en ny kinosal. Skal vi se på kinosal her, det er malen jeg bruker. Det er den. Den ser sånn ut, og så kopierer jeg den inn. Den har kommandoen og det hele greia. Og så legger jeg inn alle de checkboxene. Men jeg har et problem her. Uten at vi skal vi kunne sett på koden hva som skjer. Ny sal, hva er det vi kalte den? Bare lage to rader og to kolonner. Men det går ikke bra. Ja. Ok, en gang til. Det er noe tull for i sted. Ja, da har vi fått opprettet, hvis jeg tar, okay, vi kan se litt mer på koden her. Så går jeg gjennom. Ja, problemet er at dette fungerer ikke. Fordi at den formen her vil ikke bli opprettet. Det hadde vært veldig fint om det hadde virket, men du ser, jeg fikk den ikke opprettet her. Fordi at du må være i debug-modus for å endre og lage nye form. Og det kan ikke være når jeg kjører det programmet sånn som nå. Så jeg må da ta og kopiere den der spesielt, og så kan jeg legge inn de plassene sånn som det. Det var et problem. Jeg tror jeg fikk det til å virke i 2003, men jeg fikk det ikke virke i 2009. Men det er ikke det som er viktig for oss her. Skal vi se, er vi inne i koden? Vi er vel her. Så vi kan fikse det her hvis vi stopper den. Vi kan ta, kommentere vekk den. Og så kan vi ta den. Lage min sal. Hvorfor får ikke jeg...
jeg den i tvil med. Jeg har jo laget en min sånn, og hvorfor ikke den, viser den ikke den her? Jeg bare finner den. Vi må gå ut. Tryggeste måten å gjøre det på. Da fikk jeg både ny sal og min sal. Ja, den, jeg skal opp i de bøyene. Det er jo design view. Her fikk vi en tom kinosal. Min sal. Og da kan vi opprette kinosal. Min sal, 2 og 2. Da har han gått gjennom, og så har han lagt inn de to plassene. Og det er litt latterlig å ha lerret der og plassene her. Vi kan sette den her. Da har vi opprettet en min sal. Ja, sånn ser den ut. Fire plasser. Så kan vi opprette en ny forestilling i den min sal. Da har vi opprettet en forestilling, så kan vi bestille billett. Fire ledige plasser. Og da kan han bestille de plassene. Så vi klarer det delvis automatisk, men ikke helt automatisk. Problemet er at du får ikke lov å opprette skjema og endre på skjema i kjøremodus. Du må være i debug-modus, og da er litt av meningen borte med å gjøre det automatisk. Opprett forestillingen, hvordan virker den? Ok, hva gjør jeg her? Noe som jeg nesten alltid gjør når det er input. Jeg sier at hvis datoen er 0, det betyr at ingen har tastet noe i feltet. Så sier jeg at dato og tid må oppgis. Det er en ting til som kan ha skje, det er at filmen er lik 0. Da sier jeg feilmelding på det. Så må jeg hente nummer på siste forestilling. Fordi at jeg har forestillingsnummer her, 1, 2, 3, 4, 5. Så gjør det veldig lett å identifisere forestillingene. Det er en indeks. Så når du bestiller billett, så sier jeg ikke at du bestiller billett på Harry Potter på den dagen. Jeg sier at du bestiller billett på forestilling nummer det og det. Det er for enklere. Så av og til kan det være greit å bruke den ID-en som finnes i virkeligheten. For eksempel navn på bok når vi har det turboksystemet. Men en forestilling siden den består både av kinosal, dato og tid, og film, så det er veldig mye å holde orden på. Derfor lager vi en indeks. Så hver forestilling får et nummer. Hent frem forestillingsnummeret. Hvis den er 0, 0 eller blank, så legger vi inn forestillingsnummer 0, og her nede så øker vi med 1. Så hvis det aller første forestilling noen gang, så får han nummer 0, og så blir den økt med 1 her, eller så er det 1 mer enn det var forrige gang. Så lager vi opplysning om forestillingen. Vi skal lage en infolinje til våre kunder. Den hadde vi her. Det er den linjen der. Så den skal vi lage nå. Og den består av navnet på kinosalen, dato og tid, hva slags film det var. Og så oppretter vi en ny forestilling. Forestillingsnummer, det er det første verdien. Den har vi nettopp tatt opp.
info, kinosal, dato og film. Her kommer values, og her kommer da forestillingsnummer, det første nummeret. Legg en nummer på den, og så resten av datoene. Og så henter vi dato om kinosalen. Dette er for å finne ut hvor mange ledige plasser vi har. Og hva er det vi gjør nå? Jo, vi henter frem rader og kolonner, og så gjør vi det som jeg hadde glemt at jeg gjorde. Jeg lager blanke billetter. Så hvis denne går i en kinosal med 600 plasser, så lager jeg 600 blanke seter eller blanke billetter. Og de opptatt, for nå var de false, setene er altså ledige. Legger inn rad og kolonner, for alle rader, for alle kolonner, så legger jeg inn ledige plasser. Derfor var det dumt av meg å slette dem, for det er viktig. Så hvis det var fly, så vil vi si, vi oppretter en flight. Dette flyet er 120 plasser. Her lager vi 120 tomme seter. Og så kan vi i dag som kunder bestille de setene og peke på de setene vi vil ha. Det gjør det litt lettere å lage det visningsprogrammet, for da finnes alle setene fra starten. Og så forteller vi hva som vi har gjort. Så hvis vi ser på her, på billetter, så har jeg lagt inn de atombillettene. Det var tåpelig meg som sagt å fjerne de. Det er alle de ledige plassene på den forestillings nummer 4. Så vi kan jo gjøre og se hva som skjer her. Vi kan legge inn en stopper. Og så kan vi lage en ny forestilling. Ja, den kan gå i en teamsal. Jeg tror jeg mistet en sal til, jeg klarte å rote. Jeg har mistet, jeg tenker ikke, klarer ikke å tenke på filmer nå. Die Hard, det er jeg. Ok. Ga jeg en dato en tid? Nei. Jo, jeg ga dato og tid. Film. Henter nummer på siste forestilling. Max gir oss det høyeste nummeret. SQL-funksjon. Og det nummeret er 5. Da er forestillingsnummer nå lik 5. Lukker filen. Øker til 6, og forestillingsnummer nå lik 6. Info, intimsal 21.11.13 klokken 12, da er det H3. Og så legger vi inn det her med forestillingsnummer 6. Så henter vi data om kinosalen. Den ligger her, og den har jeg lagt i noe setter global. I modul, for det er tilgjengelig i hele systemet. Og det er fordi jeg har tenkt å bruke den rutinen andre steder. Hent datakinn, det er public, tilgjengelig overalt i programmet, ligger global, og den henter data med kinosal. Dette er by val, det er en input-verdi, og de to andre er by ref. Hvorfor kaller de by ref? Jo, for jeg ønsker å returnere antall rader her, og antall kolonner i de to variable. Så vi går inn hit. Velg alt fra kinosal, hvor kinosal er det som var oppgitt her, og denne forestillingen gikk da i intimsal. Gammel film, så det passer noe bra. Rader, antall rader, 4, antall kolonner er 6. Og når jeg kommer tilbake der jeg kalte det, så har jeg fått rader 4 og kolonner 6.
Hvis jeg hadde sagt at de her var Baival, så ville verdien blitt endret inni den subben vi var i, men vi hadde ikke fått noen effekt utenom. Men jeg sier at det var Baref, da overfører jeg den boksen som radar peker på, så dytter han verdien i den, da er den tilgjengelig for meg. Samme kolonner. Så av og til overfører vi verdien, og av og til overfører vi den boksen som variabel er laget i. Jeg tenker ofte på det som at du har en boks, radar, inni her kan du putte verdier på radar, og når vi har bare ref, så overfører vi den boksen, putter inn, jeg husker ikke hva det var, det fire her, kommer tilbake igjen fire kjent. Hvis det var Baival, så ville vi overført verdien som radar hadde på inngående. Vi kunne ikke skrive fire her, eller hva det måtte være, men vi har ikke fått en verdi tilbake igjen. Det er så meningen her. Og så går vi gjennom alle radene. Og så for hver rad, for hver kolonne, så lager vi en forestilling. Nummer på forestillingen, R-verdien, C-verdien og false. Plassen er ikke opptatt, han er altså ledig. Og gjennom her, masse ganger, og så har vi gjort det. Forestillingen i salen intimsalen på dato og tid blablabla er nå opprettet. Hvis vi går inn og ser på forestilling, så har vi opprettet forestillingsnummer 6. Når vi går inn på billetter, ser vi at vi har laget masse ledige plasser nedi her. Håper jeg. For 6. Det er en liten sal da. 4 rader og 6 kolonner. Så for hver rad, rad 1, så er vi opprettet 1, 2, 3, 4, 5, 6 plasser. En per rad. Rad 2 er det også 6 plasser. Og 6 for rad 3 og 4 også. 24 plasser. Ingen er opptatt. Ingen har fått navn. Så kan vi da ta bestill billett. Da begynner vi der. Se på hva som skjer. Ok, vi velger en forestilling. Da jeg har 3. Hent data om forestilling. Det er også en sånn global prosedyre. Vi oppgir forestilling, kinosal, radar, kolonner. Vi vet ingenting. Der skal vi tilbake igjen. Vi vil ha data om forestilling nummer 6. Hva gjør denne her? Jo, den får inn forestillingsnummer, det inngående, og så skal den returnere kinosal, radar og kolonne. Det er Baref. Antall radar, antall kolonner. Henter data fra forestilling hvor vi har nummer 6. Og vi får vite hvilken kinosal den går i. Og den her. Den går i intimsal. Og så har vi den vi laget i sted, den som var definert her oppe, som vi nettopp så på. Hent alt om intimsal. Så vi kaller den oppgi forestilling. Når vi vet hva slags kinosal vi er i, så kan vi kalle den, for den gir oss opplysning om kinosal. Så vi går opp igjen hit, og får vite antall rader, at det er 4 rader og 6 kolonner. Og da returnerer vi tilbake hit, da antall rader 4, antall kolonner 6. Og så lager vi et array over alle de plassene. For det vi skal jobbe med array vårt nå. Og så henter vi billetter for den forestillingen, og så legger vi alt
opplysningene om både opptatt og ledige billetter inn i vårt array. Og hvis de er ledige, så teller vi opp antall ledige plasser. Og her går vi gjennom en hel haug med ganger. 24 ganger egentlig, for hver enkelt plass. Jeg gidder ikke, jeg går hit. Og da har jeg fått beskjed at det er 24 ledige plasser. Vi har enda ikke fått noen bestillinger. Tilbake i skjemaet. 24 ledige plasser. Og så skal vi få ta selve bestillingen. Det vi har gjort nå, at vi tok det som lå her, og la det inn i et array. Og så skal vi bestille billett. Og da bør vi kanskje sette en stopper på den vis kinosal. Og her åpner vi den formen som hører til den kinosal intimsal. Og her bruker den arrayet. Har han tilgang til arrayet? Ja, fordi at jeg deklarerte arrayet her. Der er arrayet definert. Så det er tilgjengelig overalt. Da kan vi lukke den igjen. Så vi går til upper bound plasser. Og så setter vi den sjekkboksen som jeg brukte for å fortelle om plass var ledig. Enten til ledig eller opptatt. Og hvis han var opptatt, at den var false, så sier jeg at den ikke er enabled. Da får ikke du å klikke på den. Og dette her er noe som er ganske fantastisk i Access. Vi har jo alltid sagt tekstdata har en verdi, sant? Og så videre. Men her sier jeg me. Det er den formen jeg er inne i. Jeg skal ha en sjekkboks, han heter SHK. Og hva heter han? Jo, han har en rad og en stringverdi. En kolonneverdi. Så jeg kan dynamisk henvise til variable. Det bruker jeg veldig mye. Altså, jeg kunne sagt her, hvis jeg var veldig tålmodig, at CHK11 sin value er lik false. CHK, jeg har klammeren siden jeg er blank inn i her, 12 sin value er lik false. Men det er jo klart at hvis du har en sal med 600 plasser, så blir det litt kjedelig å skrive 600 sånne programsetninger. I stedet på så sier jeg CHK, og så oppgir en verdi her, stringer R, stringer C, setter parentes rundt med mi, og så sier jeg value. Og da vil det være check 1-1 første gangen, så check 1-2, og så check 1-3, og så når den har gått alle radene bortover, så kommer man på den verdien 2. Og da blir det mellomrom i navnet. Ja, men det er opp til hva du vil. Altså, den stringen den gir deg et mellomrom og så tallet. Jeg kunne trim... Riktig. Det var sånn derfor jeg gjorde det. Det var godt, for hvorfor, ellers kan du si check 1-1, men er det 11 eller 1-1? Nettopp. Det var derfor jeg gjorde det på en måte og satt 1-1 sånn. For å skille 11 fra 1-1.
kunne selvfølgelig håndtert det, for det kan ikke være 11, for du skal ha to tall, det må det være, men altså det blir tungvind, så det var like et legge en blokk. Men dette her er genialt. Her kan du henvise til alle plassene, så de få setningene der, så har jeg laget hele kartet og satt på hake eller ikke hake. Og det her er på load på det skjemaet, så når vi kjører bare videre F5, så får vi opp skjemaet her. Med ingenting. Det var det skjemaet. Hvorfor fikk ikke det? Nei, nå, ja, fordi jeg satte i... Jeg tror jeg slettet denne en Teams-hallo, jeg. Nei. Hvorfor ikke vist? Hvor er flassene blitt av? Jeg tror jeg ødela en Teams-hallo i sted. Vi får ta en annen forestilling da. Lillesal har jeg også. Jeg klarte å rote ned slettet det her stod. Ta Elias da. Da får vi det til. Og da er de her satt til true eller false, eller unchecked, og de her får ikke lov å klikke på selvfølgelig, for de er satt til enable false, da får ikke lov å klikke på dem. Men jeg kan bestille de plassene her. Jeg kan gjennomstille noen plasser her oppå. Og da, hvis vi går inn på Elias og ser, altså forestillingen var Elias, det var 4. Forestillingsnummer 4. Takar bestilt to billetter der, og så har han bestilt noe nedi her, sannsynligvis. Der. Ved siden av Paul. Så egentlig ble det slettet, når jeg begynte å rote til det her ærget mitt, nå skal vi egentlig slette alt opp etterpå nytt igjen. Ok, skal vi se på hva vi egentlig har gjort her da? Vi kan ta, legge ned den. Vi kan ta av den. Ja, vi kan si litt, kan vi ta pausen neste gang, skal vi summere opp. Vi må registrere og definere begrepene våre. Og det vi har her, vi har kinosal, vi har forestilling, og vi har billettsal. Det er de tre tingene. Vi kan ta pause, så skal vi diskutere litt mer hva jeg har tenkt, og så kan vi se litt mer på programmet helt til slutt, etterpå. Da ser vi, ja, kvart over, skal vi takle det. Nå kan jeg huske å stoppe den.